velkommen til Verklags.fo, og jeg vil først begynne ved at ikke til en godt nødtjær, og nå det 2016, og jeg står jo i at Herren hever så nekva djeva der heter Arne. Han nå i 20 år gjør meg 335 dier. Han har signet meg kvendt ved hver andadrotte og mongon ørene træt. Og i dag så får vi da snakke om evne framtidige hendinger som et evne ur åpenberingsene. Og hette sørste ferie vi tar et evne ur hesen bøklingsene, for jeg leser et blått ur her. Han vi leser Biblene vil kjøtt være vi at hun sier fra avvisen hendingen vi skulle føre frem av kommende døven. Til best Bibelen vi gjør åpenberinger om framtidene. Vi får at omtale nærkere av hesen hendingen og i tog rævfylse som der koma affæra fram. Nummer 8. Koma Jesusar etter synum bøtnum. 4 Thessalonika 4, vers 13-18. Hin fyrsta stórhendingen wird han at Jesus kjemur atter at taka bøtn sin i høym. Henda hendingen vil vanliga nevnt borsturrikkingen. Jesus kjemur sjálfur nýr av himmelen, nýr i skutsjene vi veldesråpe, vi rødt iverangelsins og lure gods. Ta skulle likam tørra som dei i trunja Jesus rysa opp. Så jeg vil at de som lever og trykva Jesus rikt bostur. Saman vil alt tidsen opp av hjørnet for å møte Jesus i luften. Etter hjørnet vil øynast de vantrykvande som ikke har tidsen mot Jesus. Altså etter hesson sannløgnon i samband vi atterkom Jesus. Nummer 8. Det kan henda hverja løto. Nummer 2. Best de frelsto som hører Jesus til få lot i hesson. 3. Det vil knapple og i øynon ikna brakte. 4. De tryggvande skulle ikke ødel dodja, men nøkker skulle liva til Jesus kommer atter. Ødel skulle ombrøydast og få nutt dordar lika, så de vil ha Jesus og loik. 2. Trong der tøyen. Matteus 4, vers 5-31. Etter sakkoman, de tryggvande, tidsen høym til Jesus, vil tøyerskøy hera hjørne vi sarlen lygo. Henda neir tøy vil kalla hins stora trungte. Og i hesen tøyerskøynon kommer de fleste av Israel atter til Israel og i vattrygg, eller utan å ha vendt vid til god. Øyna tørre ikno skal gjøre seg storan og hevja seg opp. Hesen godleise høvdinger vil nevntur Antikrist i Bibelen, som merker imot Kristus eller gjøre seg honom lykur. Han får krevja at ødel skulle tilbe han som god. Løyingarna skulle være staurar, og vil hese det ikke stytter, så kommer undre fra tøymon vi løyvene. 3. Jesus kommer som kongur i rujusynum. Malakias, vers 8-3. Etter trongdartøyna kommer Herre Jesus nyer av hjørna vi måtte og miklar dord. Han får at øya alla sina fudjandar og Antikrist. Han får at døma at her tjauer som har li etter ursel og døm tryggvande av som falskje. Satan, han vil så bunden og kastet i avgrundene i 1000 år. Nummer 4. 1000 år av rydje. Isaias 32:8. Isaias 35, vers 8-6. Isaias 35, vers 6-25. Ta i dømger Jesar litnar, grundar han sitt rydje hera folk vid Jerusalem som høvesteg. Jesus kommer styra som kongur i hesen rydje i 1000 år. Hetta rydje vil kalla 1000 år av rydje. Frier og sæla kommer at eikjenne hetta tøyerskøy. Og vi leser at sjålt naturen vil brøyt. Leivan skal ikke bøyde sammen vi neitno, og øyemørsen skal blåma som lilja. Menneskene skal være ekvelige gommel, og den som dør som 100 skal råkna over unger. Det vil en gau tøy og ikke krutsk vil ta. Synden vil ikke fire bein ta, men hun slipper ikke valda, og hun vil straffa beina veien her hun stings opp av skjønnelig hånd. 5. Dømeren vi stora kvitt og hasette. Åpenberingen 20, vers 11-15. Vi endan av tusenårarøysnum kommer dømeren for den stora kvitt og hasetten fra fram. Jeg tar mot vattryggvande. Legg mest til at hesen dømer best for til godlese. Ånden som frelster kommer for henda døm. Ligam tar ofresto skulle rysa opp. Og deirudje gjør atter sjaler tørre ofrelstå. De skulle ta møta framfor Jesus av være dømt. Heter at hui at nøvn tørre ikke skriva i bøg livsins. Øynens nøvn hinna tryggvande standa i bøg livsins. Tui vil at de vanntryggvande dømt, se og dømt til eldskjekve. Og her kommer til å luja evige straff. Og pyno vi sin fotla vite. Nummer 6. Evenløgjen. Etter dømen så blir en nudstøy som heldur av og i atler evig. Evig mester at det for unga enda.
Jøren som vi kjenner i det, hun våren øyløgt av elde. Og tøyen som vi kjenner, hun ikke mår. Ödel som tryggvade kom att ha en njóta eviga sælu i himmelen. Og öll som har vreka frelsena og frelseren Jesus kom att luja pyno og i nått og myskre og i ever. Nu vid enda hända parsten av bøkene som øyder kvætlærer Bibelen, så har vi for øynstakere av okkom en atråkende spurning å svære. Nemlig hendan. Hver vil jeg og i evanløgene? En sanger sier, ditt navn skriva her, hvers Guds baden navn vær. Her i luftens bøk viner, ditt navn skriva her. Og seta vid akkurat alida Jesus, seta tjodet alida Jesus, så det frelster, og så vil ditt navn skriva opp i bøgløfsens. Men ditt navn ikke skriva her, så først du hese avløyng. Jeg sa henne deg og stor og små, standa for haset nå. Bøker var latnar opp, andre bøk var latnar opp, hetta var bøgløfsens. Henne deg var dømde, tog som skriva var i bøgnån etter verskon synon. Hervig gav atter henne deg som ui tog våro, deien og deierudje, gav atter henne deg som ui tog med våro. De var dømt først etter verskon synon. Deien og deierudje var kasta i eldskjekven. Hetta en annar deien, eldskjekven. Om onkur ikke fann skriva var i bøgløfsens, var han kasta var i eldskjekven. Herren elskar kvann øynstakka av nokkom, og han ønsker ikke at vi skulle komme for henda døm. Tui lesa vid. Tui så elskar god heimen at han gav sånn hin øynborna for hver han som tror at han skal ikke fortapes, men hava evigt liv. Ikke sende god sånn i heimen for at han skal døme heimen, men for at heimen skal være frester vid honom. Han tror at han verur ikke dømter. Han ikke tror langt dømter, han ikke tro av navn øynborna sånn Guds. Trorst av Jesus, så ditt navn skriver i livsens bøk, og du kommer ikke for hendene til, men til evige lukko og sælo i himmelen. Dette var det største evne i hese bøkene som øyder kvætlærer Bibelen. Hette et Emans bibelskøy, og de kan få fætra til vi ringe 28-48, og de kan også skrive til meg. Nasta torsdag så får vi det bygge på hetterhefte som øyder liv og ætfyringstryggvande, som annar pastor av hesneftene. Nast fyrir så blir evne urslit av endefyringene. Takk for det. Vi vanger oss ikke kjett etter, velande frugjadein, og yes, papir tjalliko. You are my heart.